i helvete detta. Sånn jeg skvatt på meg, sant? Når jeg jævla det. Sokkerband og drit og lort, vet du. Det begriper du ikke hvem som kommer på det. Han var en del stor. Han var litt stor. Jeg må se her. Ja, se. Han var så stiv. Ja, hva faen? Det er sokker, eller? Ja. Sokker med bukser. Er ikke du? Merkelig, hva er dette da? Ja, han var jo litt merkelig. Jeg var enig, jeg også. Da har vi labba nå, da får du ta opp på deg. Vi gjør jo så godt vi kan, meg og han. Jeg får ikke på meg stilongs nesten selv engang. Da kunne jeg skrevet hva som var frem og bak på det, i hvert fall om ikke annet. Men vi får det jo til på et vis, da. Vi henger jo ikke nakne med el.